tvil, så har jeg bare jeg har ikke hatt noe spesielt å gjøre på. Det litt kjedelig akkurat nå. Så jeg bare tenkte å lage en liten rottevideo for moro skyld. Men det har jeg nå gjort, så da. Ja, nå er de på vei inn i buret sitt, og nå er de ferdig med filminnspillingen, holdt jeg på å si. Så da vil jeg bare, nå som jeg filmet litt rått i video, så vil jeg bare ønske alle sammen en, ikke angrep føttene min, så vil jeg bare ønske alle sammen en riktig god kveld videre. Os reblos.